Og så står det faktisk videre. Og dem som han har rettferdiggjort, dem har han også herliggjort. Det begriper ikke vi. Herliggjørelsen hører framtida til, og det fullkomne Guds rike, det har vi hørt om. Men her taler Gud i nåtid, som om det allerede var skjedd. Jeg har nær sagt den sterkeste form for visshet. Her taler Gud om det som skal skje i det fullkomne Guds rike og i herlighet, som om det allerede var skjedd, som om du allerede står i det fullkomne Guds rike. For saken er det, det er slik Gud ser det, du som tror på Jesus. Gud ser nok dine synder, han vet godt om dine fall, men i frelsespakten så har han lovt å aldri komme dit. Og Gud ser det allerede nå, sånn som du kommer til å stå i det fullkomne Guds rike. Tenk på det. Og slik har han sett deg fra før verdens grunn, og velagt i Jesus Kristus. Ta det til deg. Regn med det. Er det trøst? Er det hjelp til Guds barn i lidelseskår? Saken er det, hvis vi ser på det å være et Guds barn, bare ut ifra det som vi opplever i denne verden, da ser det også så tid så smått og puslet ut. I verdens øyne ser det i alle fall det ut, men også i våre øyne så ser det så tid så smått og puslet ut. Å være en kristen og være et Guds barn. Ikke minst om vi er mørke og allting er svart for oss. Hvorfor kommer han ikke, hvorfor må jeg bære på alt dette, hvorfor frir han meg ikke ut, og så videre. Du, skal vi se på hva det vil si å være et Guds barn, så må vi se det i lys av herligheten. Da du står der, Jesus som den første fødte blant mange brødre, så står du der sammen med en som en av deg. Ser du hjemme? Og så er skaperverket blitt nytt. Og skal du alltid få være med Jesus? Er det noe å være et Guds barn? Ja. Er det noe å være et Guds barn der du går i mørket og alt er svart? Ja. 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 Gud bærer sitt barn midt i det dypeste mørket. Og han skal der hjemme, vet du, der står, vi hoppet over et vers. For vi vet, vi er overbevist om, at alle ting samvirker til gode for dem som elsker Gud. Dem som etter hans råd er kalt. Dem som elsker Gud og er hans råd er kalt, det er de som gjennom evangeliet om Jesus fikk del i frelsen. Og som derfor så takker og elsker han igjen som en frukt. Altså Guds barn, det står noe om deg. Det står det at alle ting, både motgang og medgang, både glede og sorg, både mørke og lys, som vi kunne nevne alt mulig, alle ting virker sammen til det gode. Og jeg sier igjen, ikke til det at du skal ha det så godt i denne verden. Og vi skal heller ikke bare sånn snakke sånn lettvint og si når noen må lide og har det vanskelig. Ja, Gud har vel en mening med det, sier vi bare, og så er vi nesten ferdig med det. Og så kan det virke så malplassert når han får hørt. Hvis du hadde sagt det til meg der ute sånn, når jeg går der i mørket, ja, Gud har vel en mening med det. Ja, ja, jeg vet nok det, at Gud tar seg av sitt barn. Og det er det du skal vite. I lys av det vi leser her, så skal du få lov til å tro det. Gud sørger for at alle de ting du må gjennom denne verden, det skal sørge for at du fører til det at du skal nå det evige målet. Hvorfor tok Gud meg ut i depresjon og mørke? For å få meg hjem? Og når jeg ser det i det lyset, så takker jeg Gud for det. Og samtidig, hvorfor tog han meg inn i mørk og så videre? For at jeg kan få bringe dere budskapet i dag.
For at Guds rige kan bli virkeliggjort også i oss og gjennom oss allerede i denne verden. Men først og fremst, med tanke på det evige Guds rige, Gud som har sett meg, har hatt meg i sitt hjerte fra før verdens grunnvoll ble lagt, brakte meg evangeliet, fikk tro på Jesus, kom inn i samfunn med det. Han sørger for at alle ting skal virke sammen til å nå det samme mål. Jeg skal hjem til Gud. Og her er også det innebærer dette som vi hørte om ånden som går i forbønn for oss. Så vi vet ikke hva vi trenger til, vi vet ikke vår egen situasjon. Men han som gransker hjertene vet det. Åndens atro er liv og fred. Og Gud svarer og Gud gir. Det skal vi også få lov til å være med til å overbevise om. Gud skal sørge for at alle ting skal virke sammen til å få meg hjem. Er det noen trøst? Er det noen trøst i det vi har hørt om nå? Og særlig vil jeg snakke til deg som just nå er i lidelseskår for alt så vanskelig. Ser Gud det? Ja, du gjør det. Den hellige ånd ber for det akkurat det du trenger til. Men du skjønner det ikke. Men han skjønner det. Og Gud skal sørge for det skal være med å føre deg hjem til han. Du skal ta imot, du skal hente, du skal ta din tilflukt til den trøsten også som Gud gir gjennom sitt år til sitt barn i lidelseskår. Kjære Jesus, takk for din frelse så uendelig stor. Takk for din omsorg for ditt barn så uendelig stor. Langt mer enn vi kan fatte. Takk for du som døde på Golgata kors for våre synder, og du som oppstod i dag sitter med Faderens høyre hand, og vårt liv er skjult med deg. Takk for du en dag skal framstille oss i herlighet. Og du skal stå der som bror blant brødre, som den første fødte. Og takk for du også sørger for oss gjennom denne verden, både gjennom mørke og lys, glede og sorg, motgang og medgang. Takk for alt som er med å dreve oss hjem til deg. Og ser du noen her som er blitt etter på veien, som er kommet vekk ifra deg for grunn av alt som skjedde, så ber vi deg, kjære Jesus, vil du kalle deg tilbake i ditt navn. Og så vet du også for ditt folk at vi kan vende oss vekk ifra deg. Herre Jesus, se til oss at vi aldri vender oss vekk ifra din store frelse, men at vi får være i det. I ditt navn. Amen.